Og hårfin opp venstre. Nå ser du Karlsen. Ja. Og bom venstre. Ja. Ja, han et midten bak nå. Han er nærmere, han 45 sekunder bak Birnbacher på veien til tredje skyting. Han går fryktelig i øyeblikket, Olav. Ja, det er skyt fullt hus nå, da. Og fullt hus. Ja, da! Ja, kom igjen. Olav Einar Bjørndalen fra Sier. Ja! Jeg tror han vinner, jeg tror han vinner! Hvor mye han bak? Nei, vent nå litt da, Jon. Ja, jeg venter på deg til du kommer. Det veldig langt til passeringspunktet. Han har en sjanse. Ja, han har det, skjønner du. Han er bare 17,8 bak. Han er så vidt bak Birnbacher her oppe. Han er så vidt bak. Han ett bak. Ja da. Hva var det vi sa? Se på tida. Han knuser de andre. Går inn 14,3 sekunder foran Andreas Birnbacher. Og så ser du opp på tavla. Og så kan du spille, Ole Einar. Ja!